altså det pågår en blanding mellom en eutrofiering og en gjengroing ut av hele bekkesystemet oppe. Det er på grunn av at sirkulasjonen stopper opp, greiner detter ned, boss og skrot har blitt liggende. Sånn at det har egentlig stoppet opp, og da har takrør og andre planter fått overta det. Så det er det vi gjør nå da. Vi åpner opp igjen en kanal. Vi har begynt helt opp med vannet. Og vi har fått opp en del ting som lå der, og åpnet opp. Vi måtte sage oss gjennom en del av, kan si, det organiske materialet der. Men dette begynner å fungere, sånn at vi får en åpen vannvei som fisken kan vandre opp til vannet da. Det får vi til nå da. Så da bregger vi opp her. Vi sager. Det er spesielt for sånne planter som vannmynt og sånn, så fungerer det. Jeg har laget også en ekstra dregg da. Med mye større tenner på, men den glemte jeg å ta med meg da. Liggende, sant? Så kommer det masse organisk materiale. Så det danner seg en demning. Og så gror dette til og til og til og til. Så dette, heldigvis var det en del dybde da, men du kan si at jeg brukte jo sag. Og jeg har tatt vare på noen biter med disse her blandingene mellom torvmose og røtter fra takrør da. Hvis du vil ha noe til de som er sånn, så skrekker man et varse. Ja, men det er jo interessant biologisk dokumentasjon på hvordan det ser ut her da. Vi går videre, kanskje vi legger ut disse stiene og gangveien da, og så kutter vi, renser og raker opp da. Og for det at nå når vi har tatt dette da, så kan vi også komme til med båten, og så rensker vi enda mer da. Altså er det jo viktig for delmål 2 for prosjektet, det er jo indre flom i Japanhagen da. Så du får en bedre gjennomstrømning og utlufting. Og så blir det nok siv igjen til fugl og andre ting, det er jo vi opptatt ut av. Så det blir, ta litt tid, men det blir bra. Takrøren da, de skaper jo veldig mye skygge da. Og det medfører at det er vanskeligere å få trær, altså den kantvegetasjonen som vi ønsker å komme opp da. Vi finner ofte bjørk, og spesielt or da, innimellom takrørene, og da er det veldig viktig å forsiktig ta vekk all takrørsive, sånn at vi gjør lys til orene, for da vil jo kantvegetasjonen komme opp og lage det skjulet som vi ønsker på en måte, for det å hindre på en måte videre begroing da. Så det er veldig, veldig viktig. Hver gang du ser en liten or, det er veldig forsiktig. Det må ikke kuttes da. Man gir den godt med rom og lys.